Bø har fornyet og utvidet butikken på Lagårsveien. Kom innom og se 700 kvadratmeter fylle av kjøkken og bad. HTH Hvit Alme, HTH Rustikk Eik og Danica Klassisk Furu er nå på tilbud med prisavslag på mellom 3 og 10 000 kroner. I vår gjør-det-selv-avdeling finner du markedets rimeligste kjøkken. De leveres i flate pakker og lagerføres i butikken. Midtbø på Lagårsveien. Langåpent tirsdag og torsdag til klokken 20. Velkommen innom. Med strøgne klær og strøgne pizza er absolutt over. Nå er det tilbake til 70-året, og plassen heter igjen nummer 28 Pizzapub. Pizzaen har den gamle smaken og er alldeles psykedelisk. Nye nummer 28 Pizzapub på Hinna Bistro, i tillegg til gamle Breibakken. Men hva skjer mer? Så bare følg med. Hva er det gamle pizza nå? Hold trygg avstand til forankjørende. Tell 1001, 1002, 1003. Unngå baksmell. Hold trygg avstand til forankjørende. Elbilen, miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, billig og god. Elbilen, miljøvennlig må du tro. Barmy 93-modell fra 50-tallet. Kontakt MC-piraten AS, Strandgaten 129 Sandnes. En oppløftende nyhet fra T. Kverndalen og Sønner AS. Vår rullestolheis er et helt nytt hjelpemiddel for rullestolbrukere som skal transporteres 2 eller 3 etasjer, enten det er i sin egen bolig eller i et offentlig miljø. T. Kverndalen og Sønner AS. 4344 Kverndalen. Telefon 04 42 33 22. Intime fotofoto.